Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Learn Norwegian Naturally. I dag skal jeg snakke om noen veldig enkle og nyttige verb å kunne. Verb nummer 1. Å drikke. Jeg drikker vann. Jeg drakk vann. Nå drakk jeg vann. Nå drikker jeg vann. Jeg har drukket vann hver dag denne uka. Men jeg drikker også andre ting enn bare vann. For eksempel kaffe. Nå drikker jeg kaffe. Nå drakk jeg nettopp kaffe. Det er mange forskjellige ting man kan drikke. Man kan for eksempel drikke brus. Brus, det er for eksempel cola, Fanta, Sprite, 7-Up. Man kan også drikke te. Mange pleier å drikke te på morgenen, eller kaffe. Liker du best å drikke te eller kaffe? For eksempel hvis man går på en restaurant, så kan man drikke forskjellige typer alkohol. De 2 vanligste typene alkohol er øl og vin. Øl og vin. Vi har 2 typer vin. Det er rødvin og hvitvin. Jeg liker best å drikke øl. Men jeg synes også at vin er godt. Hva med deg? Hva liker du best å drikke av øl eller vin? Verb nummer 2 er å spise. Når man spiser, så drikker man også ofte vann. Man kan for eksempel spise frokost, lunsj, middag eller kveldsmat. I Norge er det veldig vanlig å spise kveldsmat på kvelden etter at du har spist middag. Man spiser kanskje middag klokka 5, klokka 6 eller klokka 7. Og så vil man kanskje ta litt ekstra mat på kvelden, klokka 9, klokka 10, klokka 11, som vi da kaller for kveldsmat. Man kan spise mye forskjellig til middag. For eksempel så kan man spise en pizza. Man kan spise taco, man kan spise salat, poteter med fisk kanskje, eller pasta, eller ris, eller forskjellige grønnsaker som man steker i en stekepanne. En stekepanne er det man bruker for å steke mat, for å varme opp maten, for å steke maten. All matlaging foregår på kjøkkenet. Kjøkkenet er rommet i et hus hvor man lager mat. Man spiser ofte maten også på kjøkkenet, eller i stua. Noen har et middagsbord eller et spisebord i stua, mens andre har et bord på kjøkkenet som de vanligvis bruker når de skal spise maten de har laget. Neste verb jeg skal snakke om er å høre. Å høre. Et eksempel er at man kan høre på musikk.
Nå hører jeg på musikk. Jeg kan også si at jeg lytter til musikk. Men det enkleste og kanskje det vanligste er å si høre på musikk. Hvordan type musikk liker du å høre på? Jeg liker å høre på mye instrumentalmusikk, mye pop, litt jazz her og der, og generelt høre på artister som jeg liker. Neste verb er å se. Jeg ser rundt meg. Jeg ser rundt meg. Jeg ser ut av vinduet. Jeg ser på kamera. Jeg ser deg. Og hvis du vil si jeg ser i fortid, så sier du jeg så ut av vinduet. Jeg så på kamera. Jeg så rundt meg. Eller så kan du si jeg har sett. Jeg har sett. Jeg har sett ut av vinduet. Jeg har sett på mikrofonen. Jeg har sett på kamera. Jeg har sett rundt meg. Du kan også si for eksempel jeg skal se en film i kveld. Jeg ser mange filmer i året. Jeg liker å gå på kino og se på forskjellige filmer. Eller å se forskjellige filmer. Jeg liker å se på serier på Netflix. Jeg liker å se på videoer på YouTube. Jeg liker å se på nett-TV, altså TV som er på internett. TV-programmer som man kan streame, på godt norsk, på internett. Det riktige verbet, hvis du vil snakke helt norsk, er å si å strømme. Strømme. Å strømme en film og strømme en serie. Men jeg må innrømme at jeg vanligvis vil si å streame, tror jeg. Siste verb vi skal snakke om i dag er å lese. Jeg leser en bok. Dette er en bok. Nå leser jeg boka. Men hvilket språk er dette? Dette er ikke norsk. Dette er kinesisk. Denne boka er skrevet på kinesisk. Hvis jeg har lyst til å lære kinesisk, så kan jeg lese i denne boka. Hvis man leser bøker som inneholder historier, fiksjon, så kaller man det for romaner. Jeg leser en roman betyr at jeg leser en bok med en historie, med en handling. Det er et plott i boka som gjør at det er en roman. Liker du å lese? Leser du hver dag? Pleier du å lese på kvelden eller på morgenen? Eller mens du er i kollektivtransporten, for eksempel på T-banen, på bussen, i taxien, på toget, eller hvor som helst. Her er noen flere eksempler på noen setninger med verbet å lese. Jeg leser mange bøker. Jeg er veldig glad i å lese. Jeg pleier å lese på kaféer eller ute i forskjellige parker. En park, det er et område, ofte i en by,
som har mange trær og mye grønn vegetasjon, mange blomster, nei, ikke nødvendigvis mange blomster, men det er en stor gressplen i en by, hvor man kan gå og slappe av og lese. Kanskje du vil spise i parken. Du kan drikke i parken, for eksempel drikke en kaffe eller drikke vann. Eller så kan man høre på musikk i parken. Eller så kan du snakke med venner. Eller så kan du sitte og se på naturen rundt deg, og se på fuglene, og se på himmelen, se på menneskene som er rundt deg i parken, eller rett og slett lukke øynene og ikke se på noen ting. Kanskje du kun har lyst til å slappe av og sove litt. Det var alt for i dag. Vi snakkes i morgen. Ha det bra alle sammen!